Det er en reportasje om en otter, men... Det er han fra Syria som fisket på kaja. Her så har han dratt fra mottaket, la med siste beboerne for tirsdagen som stenger det. Så er det to første sider? Det er det to første sider. Det er en reportasje, da. Ja, det blir åtte sider. Så må vi se hva vi... To alternativer kommer. Ok. Eller det her. Der han sier ha det til han, sin nye kompis. Her har du kommunikasjon. Veldig godt bilde. Da tror jeg vi... Du får ikke se denne måten.